Ønsker vi alle hjertelig velkommen til Sandefjord. Da er det, da har vi besøk av Jevnaker I dag. Så vi ønsker Jevnaker velkommen. Jevnaker. Martin, hold on! Rygge, Jørgen! Hei! Hei! Martin, du helt
Bra ut! Bra ut! Ligger ute, må gå da! Timo, kom her! Bra trening! Fy men, du må være tøffere! Hva da? Bare kjøre! Fy meg ute! Bra, Tommy! Det er Tommy! Oh!
Nej, det var bra! Nej, det var bra! Bra, vi kör!